Jeg har en gris I nesa. Det en skikkelig tullebok. Om en gris som kommer over plena, opp trappa og inn I nesa til Natalia. På skolen dagen etter så prøver alle elevene å hjelpe på å finne på lure ting som kan få ut den grisen. Jeg har ikke noe gris I nesa, men jeg har ganske mange griser I bingen bak meg her. Eller I hvert fall fire. Og den svarte der, han heter Fatman. Han den minste av alle sammen.